Dag to med redigering. Mye research på YouTube. I går så var det å få den her linja til å følge hunden. Og for det krevdes alt det her av programmering. I dag er målet å få den røykgranaten som vi kastet etter funn, og legge den videoen over denne videoen, sånn at røyken som viser fartbildet vises mens hunden gjør søk. Så får vi se. Klokka er kvart over ett. Noen hadde vett å legge seg. Her humper det går. Dette var all programmeringen som måtte til. For å fortelle det klippet som dere skal få se nå.